Ett litet skritt med det. Ett litet skritt med det. Ja, jeg bare tar Sander først. Sander Svensson, matchvinner. Ja, fantastisk. Fantastisk følelse å få lov å hedde den inn. Men som jeg sa tidligere, at kampen er snudd før jeg kommer inn, så det er alt kred og moral til gutta og den fantastiske fansen og oppbakningen vi har i dag. Det gjør så mye, så nei, det hendte opp med å bli en helt fantastisk kveld. Og så får du et godt innlegg her, men Janni mente at den ikke var helt ferdig skåret, og disse guttene som er dine tidligere lagkamrater, de sier at du ikke er kjent for å være luftens baron, men fortell hvordan du klarte å få den via tvær inn. Nei, det oppsummerer jeg godt. I mitt hode så var den ferdig skåret fra Janni. Han la den jo perfekt i hoftehøyde på alle andre, så det var egentlig med for min del å bare styre den inn, så det var kjekt. Og jeg har ikke skåret så mye mål på hodet akkurat, men det var, ja, jeg traff godt, og det var en helt fantastisk følelse å se den gikk inn. Så er det 17. mai i Stavanger i morgen. Blir det folketoget på deg? Ja, det blir det selvfølgelig. Ja, gleder du deg til det? Ja, veldig. Jeg har hørt at det er en fantastisk stemning, så det gleder vi oss alle mann til. Så bra. Så da vil jeg bare ønske deg en fin kveld, og så gleder vi oss til 17. mai-tog og cup og videre i sesongen. Det gjør vi, vet du. Tusen takk. Takk, Sander.